Postnord-ligan, målshow, runde 20, og I det vi trodde forholdene ikke kunne bli særlig bedre her på Vålinga stadion, så har det begynt å yre litt ned, sånn at spilleforholdene helt perfekte, Anders. Hva vi skal se her nå? Det en nydelig mandagsmatch, Monday Night Football, fra hovedstaden. KFUM møter Vålinga 2 I den nye storstua, Vålinga Arena. Hva dine tanker før denne matchen her? Vålinga stiller jo igjen med bra lag. Kommer med spillere som Fitti Masemi, Moa Abdullaye, Herman Stenger spiller, han har spilt mye I Postnord-ligan I år, og et par andre navn som også har spilt mye elitserie. Så det blir helt sikkert tøft for KFUM som jakter denne gjeve nest beste I hovedstaden-tittelen. Det blir veldig spennende å følge med på en mann I dag. Fitti Masemi får sin første match. Håper vi får lagt inn han på målshowet etterpå når han, vi tipper han kommer inn til pause. Ja, han startet på benken, har vært litt syk, og han har skåret mål mot KFM før. Blant annet I 2015 var vel det? Nei, det var ikke 15. 2014. 2014, hvor han skåret hele 6 mål på KFM Arena, og nå møter han igjen en av de lagene han liker best å spille mot. KFM Follow 2-8 den gang, undertegnede og min sidemann var på banen, kanskje det gjeveste vi har på CV-en vår, men nok om oss. Det har vært en veldig interessant runde nok en gang. Når man ser på de resultatene som har vært, så tenker man alltid, oi, det jo utrolig mange mål, men det jo ikke så veldig mye mer enn snittet. Det bøttes inn I Postnord-ligaen. Ja, det målrikt, og jeg tror også vi får en del mål her ute I dag. Og det tyder på at det mye spisskompetanse, mye gode offensive spillere, og kanskje da litt nedprioritert den defensive tryggheten I en sesong hvor det ikke så alt for mye å spille for lagene som ligger imellom. Rundt 100 tilskuere har tatt turen her til Vålinga stadion for anledninger. Jeg tipper de aller fleste her vil se en Vålinga-seier her for første gang. Der må jeg rette meg selv, for Vålinga kvinner vant på lørdag her, da de åpnet stadion. Men mange andre, og vi har også fått blitt lovt et besøk her I pausen av KFUMs bestemann, Kristoffer Dahl, som ute med skade til denne kampen, har vært oppe her og pratet med oss. Han hadde vært veldig keen på å spille kampen I de forholdene her, men en liten, dårlig skulder setter han ut av spill. Og nå det jo bare å nyte hymnen, så lurer på om vi skal kjøre I gang målshow del 1. Ja. Det synes jeg vi skal gjøre. Vi kommer til å inkludere målene herfra senere, men nå koser vi oss med god musikk, mens dere ser på mål der hjemme. Kos dere! Kom innlegget mot Tavakoli, og da satt den Tørnskeid! Det måtte et bytte til, men det Tavakoli som skårer sitt 12. For sesongen. Havner på hodet til Mats Andresen, og Drini Ademai der og plukker opp ballen. Og så Rød til Solli. Så kan skuddet komme, og der også utligningen et faktum. Og unna Bergersen, det kan ha vært kjempeviktig, og så får Yusuf ballen med seg alene. Den går jo så tråkt I dette regntunge gresset. Kjelsås jager, Yusuf mot Sivertsen, Yusuf forbi, Yusuf avgjør! Skeid vinner, og det for første gang på 6 år. Hasan Yusuf avgjør for Skeid. Han kommer på bakgrunnen der, han slår corneren der. Der kommer Gravdal. Hender, oi, ballen! Der 1-0 til Follow. Gravdal. Høyland rett I, og der kommer Mesutjan, og der vel scoring. Der det scoring. Og der det Harviken som følger opp returen. Høyland forsøker å finne Birkeland, og det gjør nå. Så kommer keeper ut, og der åpent mål. Og der 2-1 til Grorud. Så en stygg feilpassing fra Lillo, rett til Rikke Alba. Sjan vinner, og Alba får tilbake ballen, og der det vel 3. Og det 3-1 til Grorud. Langt tilbake mot Sjan. Der det åpent. Får åpent. Sjan kommer alene, og så sklir alt nydelig gjort av Sjan. Glimrende gjort av Mesut Sjan. Kan Grorud kjøre? Høyland skyter I gollen. Via en follow-spiller, tror jeg. Kan det bli 6 her? Preben Mankovic kommer vaktig på siden. Mankovic skyter I stedet, og I gold. 6-1. Så enkelt kan det gjøres. Ikke noe press på... Her det straffespark. Storbjørn Hamkam. Anton Henningsson. I golden for Raufoss. Dagens mann ser på Anton Henningsson og blir ned litt for langt. Og så får du denne ballen alene med keeper, og så skårer du 2-0! For som holder igjen.
igjen i det vi får corneren fra venstre. Keeper er langt ut, og der er det scoring til Finnsnes. Berg kommer fint inn her da, Hubert, inn i 16-meteren, og der er det scoring til Bærum. Grunvoll med venstre beinet, hardt, og det går i mål! Det er scoring hos Finnsnes. Blåser i gang dommer, hardt inn, og den sniker seg inn i mål igjen. Og det er hat-trick. På baker igjen, der er Berg inn, og det er scoring til Bærum. Det er en kontringsmulighet her, Magda Tione slår opp til Nikolaisen. Ja, en fantastisk kontring av Alta IF, det å ta det ut av læreboka, det er jo Magda Tione. Og skåret der, greit, den setter vi med. Alta jo... Oi, nå er det Emil Holsten, roten er skikkelig til her nå, og Vegard Bråten setter inn 3-0. Det er jo en utrolig keepertabbe av Emil Holsten som vinner den. Lundholm er alene med keeper. Emil Holsten kommer ut, gjør en god redning der, og Marco Hedde i mål! Det er Marco Møgno, han skår sitt første mål for IF Stavanger. Men det slår den inn igjen på Bakerstø. Da sitter Emil allerede etter ett minutt. Kommer Mendes, har 3-3 nå, kjenner en vind til Sag, kan skyte, gjør det, og det står 2-0. Presser igjen og vinner faktisk ballen, kan legge den inn, har to spillere med seg, legger den inn på Bakerstø, og der putter, slår den videre, skyter, der er det 2-2, meget god avslutning av Asker, godt spill av Asker. Grås slår den inn. Der sitter det 2-3. Asker har snudd kampen. Hansen... Ja, han skyter rett i mål! Det er så frekt. Får han en liten handske på den, Klasson. Skuddet, og det er 2-0! Frem Vålerenga. Så stå og trille på egen 16 meter, i hvert fall ikke å gi den bort, for da er det 3-0 til KFM. Skuddet! Oi, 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 for en scoring! Det er jo noe av det vakreste jeg har sett på denne arenaen i hvert fall. Det Første omgang spilt her på Vålerenga stadion. KFM i ledelsen etter en herlig frisparkperle av Robin Rask. Kan du oppsummere omgangen kjapt for oss, Kristoffer Dahl? Vi har vært så heldige, ikke minst, vi må gi han en proper introduction. Kristoffer Dahl, en av Posten-Norligans aller beste spillere, som vi nevnte i stad, ikke anledning til å spille i dag, men sagt seg villig til å gjøre en tjeneste for oss og få oss, det er det, kanskje det eveste besøket vi har hatt i studio her hittil da. Ja, det er ikke noe tvil om det. Kristoffer Dahl er også, i tillegg til å være en av Posten-Norligans beste midtbanespillere, en veldig ordentlig fyr. Bra du retter deg der. Kristoffer Dahl, første gangen oppsummert. Jeg synes det var en bra omgang. Jeg ser det jo litt med koffeine da, men jeg synes vi klarer å ha ballen i lange perioder, og så får vi det viktige 1-0-målet. Vi er nok enda mer avhengige enn mange andre lag av å få det første målet, for da kan man begynne å spille spillet vårt med litt større ro. Så nei, altså det er bra Vålerenga-lag. Man aner jo ikke helt hva som skjer utover matchen og hvordan de gjør byttene sine, men jeg synes det var gøy å se på. Altså det frispark til Robin Rask, man kan jo diskutere keeperspillet der, men det er jo et herlig tilslag den gutten her. Han har en fantastisk fot, og han har sikkert stått på skistadion og terpa mye, men jeg tenkte også rett etterpå der at det var litt utsett på keeperarbeidet, men den var fin. Du kan få en ekspertise kjapt der, for jeg synes jeg skimter faren til Robin Rask på tribunen her. Det gjør Sanne og meg også. Faren til Robin Rask, hyggelig. Stein Rask. Sønnen din, hvor har han lært det? Nei, han har vel stått øvd litt også, men jeg tror mestparten ligger i genet der altså. Arven, hva blir sluttresultatet her? Jeg tror første målet vinner, så vi må putte en til altså. Det har blitt løpende litt for mye mellom, litt for mange balltap, men har vært bra med da. Tusen takk, tenker du deg en pølse i pausen du også? Nei, jeg tok en burger før match i dag. Banens beste så langt, Robin Rask, det er ikke noe tvil om.
Ryddig, takk for kommentaret, Steinrask. Vi skal gå kjapt gjennom de andre kampene som har spilt oss, selv om hovedfokus I dag naturligvis blir den kampen som spilles bak oss her. Asker fortsetter å imponere, og snudde 2-0 borte mot Nybergsund, som jo en sterk prestasjon I seg selv. Hamkam gikk på en sjelden smell, tapte for Raufoss og må klare seg uten toppskårer Markus Naglestad I neste match, som må sone med 3 gule kort. Og så har vi jo Finnsnes da, som plutselig på en eller annen måte slår et utrolig svagt Bærum-lag for tida. 2-3 på Sandvika stadion. Finnsnes hadde jo du avskrevet 100%, jeg hadde avskrevet dem 75% kanskje. Og nå synes jeg vi kan tillate oss å gi dem et lite håp. Fordi en sånn type match, 3-2, helt mot slutten av kampen, det sånne ting som gjør at man kan snu en dårlig trend og kanskje klare seg når man nedrykksdømt av ekspertene, sånn som de har blitt. Finnsnes, det noe håp, Kristoffer Dahl, du som har møtt dem I år? Ja, altså jeg trodde når vi slo de rett før sommeren at nå var løpet kjørt. Men nå har de jo plutselig begynt å ta litt poeng, da, og de har jo et mye bedre lag enn antall poeng de har. Så ja, jeg håper de ferdige når vi møter de helt på tampen. Men det kan, hvis de får heng, så tror jeg de kan klare seg. Vebjørn Grunvoll, hat-trick-helt. Nok en ny hat-trick-helt I målshowet vårt. Hva kan vi si om han? Ja, det Nord-Norges største bamse på en fotballbane. Han svær, og mange mener han litt for treg til å være en spiss helt I ypperste klasse. Men han banket inn 3 goller nå, og han har et skudd som like tungt som deg da du var ute med skade I over 6 måneder. Så han tror jeg vi skal se opp for. Han kan være mannen som redder det for Finnsnes. Og han kom bra I gang nå med 3 goller mot Bærum. Flere goller får vi også håpe at vi får her, eller noen av oss gjør I hvert fall. Kristoffer Dahl vel kanskje fornøyd med tingenes tilstand sånn som det nå. In situ en spiller vi har pratet litt om, Fitim Masemi, som du har møtt før også. Hvordan kan han klare seg mot det Koffa-forsvaret her, som har virket veldig solide I første omgang? Han har klart seg ganske greit mot Koffa-forsvaret før I tida I hvert fall. Jeg aner ikke hvordan form han I, men det klart midtstopperparet vi har nå bra med Jørgen Hammer og Johannes Grøtlin, så Moa har jo ikke skapt noen verdens ting, så vi får se da. Jeg håper at vi klarer å være like gode defensivt som vi har vært I første omgang, fordi det der nøkkerne ligger litt nå. De har ikke skapt noen ting, så vi får håpe det fortsetter. Kanskje også det beste spissparet. Nå spørs om vi får se dem sammen da. Moa Abdullaye og Fitim Masemi på topp I 2. divisjon, det trodde vi ikke vi skulle få se. Så hvis de får spille sammen, så bør de klare å skape noe mer enn det Vålerenga har gjort I første gang I hvert fall. Kristoffer Dahl, en hedersmann I Postnordligaen. Får vi se ham på høyere nivå noen gang? Det må bli hvis KFM rykker opp til neste år, tror jeg. For han kan få lov til å ta livet litt med ro nå. Han glad I å leve liv. Han har unger og en flott kone, så han tror jeg skal få lov til å trappe litt ned. Men at han klarer å føre KFM til Obos-ligaen igjen, det jeg faktisk ikke helt usikker på at han kan klare. Enig, uenig I oppsummeringen til Anders, tidligere lagkamerat her. Han klarer ikke å gi seg, han har prøvd mange ganger. Nå skulle han ut I avisa også og si at han ikke klarer å gi seg, så det ikke noe hemmelighet. Men jeg tror det mulig. Du ferdig nå? Så kan vi la Kristoffer prate. Ja, altså han har skjønt det, men jeg tror jeg skal klare å gi meg, men vi får se. Det blir definitivt ikke noe høyere nivå på meg. det er trist. Jeg håper jo vi I hvert fall får se Kristoffer Dahl på fotballbanen. Det det viktigste da. Om det blir for Koffa 2 eller en annen bakgårdsklubb, så håper jeg vi får se Kristoffer Dahl på fotballbanen til han I hvert fall 50 år. En fryd for øye å se på hos oss fotballelskere og hos det motsatte kjønn, kan vi jo si det sånn. Ja, som sagt så har han en flott kone, og det skjønner jeg godt hvorfor. For han en flott fyr og en flott fotballspiller. Veldig mye flott her. Flott synes jeg også at Robin Rask, han viste oss noe veldig flott da han skårte kampens til nå eneste mål. Han hadde jo lovt deg en solid jubling på forhånd, Lybekk, og det kan vi jo si at han leverte. Ja, hvis spilleren på toppnivå, så feiringen hans på breddenivå. Robin Rask en svært god fotballspiller, men han nødt til å terpe feiringer like mye som han terper frispark. En annen spiller som lovte oss en feiring hvis han mot formodning skulle score denne runden her, godeste
fan av din kompis I Vidar, kaptein I Vidar. Hva skjedde her? Daniel Berntsen I Vidar, han sendte oss en melding og skrev at han gledet seg til å score I helgens runde, for da skulle han feire en feiring som kom til å stjele alle overskrifter hos målshowet. Og det sa jeg at det var ikke noen stor fare for at det kom til å skje, for han jo midstopper og ikke spesielt målfarlig. Men så dukker han jo opp da på bakre stolpe og stanger inn en viktig goal I 4-3-seieren til Vidar. Og da satt jeg og gledet meg, for jeg så jo tilfeldigvis denne matchen. Jeg ble litt skuffet over feiringen av meg innrømme. Ja, dere kan jo se det selv når vi nå I ferd med å kjøre I gang målshow runde 2. Kristoffer Dahl, tusen takk for at du tok deg tid til å komme til vårt lille beskjedne studio her. Hyggelig å være her, altså. Håper vi kan få med han igjen I en ordentlig sending når vi neste uke inntar Ulvåstaden igjen. Men nok om det, vi kjører I gang målshow runde 2. Og det frispark I god posisjon. Og der kommer han. Åh, så var det mål! Han finner det! Like til... Vestly. Ja, og så blir det skåret! Men det ikke lenge. Kommer du deg inn? Ja, så får vi en ny skåring. Og det gjør han. Sikkert. Ja, en ny skåring. Og Bergaste. Og der ligger ballen I noter. Per Kristensen. Tar med seg Hommervall. Og så skårer! Fin passning mot Holmar Eriksen. Ikke noe offside. Videre tilbake til Gaustad! Og 1-0! Ja, Undheim heldig der å få med seg ballen. Slår inn mot Khalili, som setter inn ut... Svetter frisparket. Og der får faktisk Hødd dagens første scoring til Hjelmeset. God blokkering, Molte med ny sjanse, og den går I mål! Og der sklir seg Reba da, Fjordal gjennom. Får slått inn, der Valsjak. Keeper bokser, og der går ballen I mål! Nummer 9. Romsrud der oppe I det innlegget kommer til Sætre! Som sætning. Hepper ut I farlig felt. Der det 1-0 til fram! Farlig flikke videre til Laham. Her da! Så det 2-0! Der snapper fram fra ballen. Her da! Rosland! Så sier Madsen. Innlegget kommer. Ja, Sleveland. Åh, der ligger han! Der ligger han! Finner du noen motsatt? Ja, Sumari! Der ligger han igjen! Det raskt. Innlegget. Åh, så det scoring! Åh, en fin gjennomspill! Det bra! Det kan bli fort på det mål! Der Og så går det 1-0 til... Har 40, og Notodden har 38. Kom igjen, skuddet! Oi, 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 oi! Lat, møter, og så slår han hen på bakre sted. Der ligger han! Der ligger han! Så kommer Hustad igjen, og så kan det bli nytt noe! Der ligger han! Der ligger han! Og der har han I mål! Og det Steffen Jensen som dukker opp på bakre stolpe! Rundt 245 tilskuere har nettopp vitnet at KFUM har økt ledelsen til 3-0. Emil Ekblom for andre gang I dag. Robin Rask med sin andre assist og sitt tredje målpoeng for dagen. En sterk prestasjon av Koffa det her, Anders? Ja, det bunnsolid bortekamp gjennomført av KFUM. Og Vålinga begynner jo nå å slite litt I bunn. Kan stå I fare for rykkene her, selv om de har fått sin egen storstue. Og... Hvis Vålinga presterer å rykke ned med både A-lag og rekruttlag, da ja, det hadde vært en katastrofe. For her har de fått seg en flott stadion, men denne kampen her, den taper den helt fortjent. Hva gjør du hvis det skjer at begge lagene deres rykker ned? Da skal jeg sammen med deg tre ut I iskaldt sjøvann den 1. januar 2018 I Oslo sentrum. Han her har altså vært kapteinen min et par år, og det første han gjør å dra med seg folk ned I søla når han først risikerer å ha noe dyp vann, bokstavlig talt. Oi, for en scoring! Nei, selvfølgelig. Hvem ellers?
Robin Gravli Rask. Han Resten skåringene i Postnord-ligaen da. Det vet du ikke, for du så det ikke. Det var faktisk det høyeste brølet vi har hørt her i dag. Gleder oss til å se den på film etterpå. Ja. Jeg tror det var en skåring av det sjeldne vi fikk se da. Ja, det er sterkt å innvie denne stadion for Postnord-ligaens del med fire skåringer. Og enda større for Robin Rask å stå bak ja, fire av dem. To assister og to goller fra sin dype midtbaneposisjon. Apropos dyp midtbaneposisjon, eller for å snakke om dyp posisjon, har vi jo Fana, som nettopp så scoringene til fra avdeling 2. Som jo vi snakket litt om forrige runde. Det gjorde vi. Fana sliter i bunn, men har hentet Tim Nilsen, som er da en av de største målskårerne vi har i, på dette nivået. Og han viste umiddelbart at han er ikke her for å... For å få moroskild, for å si det sånn. Han serverte en scoring i første gang, før han da... Serverte scoring, eller altså skårte denne... Serverte jo oss en scoring, selvfølgelig. Okay. Ja, ja. Før han da gikk av til pause, og beholder dermed lånene om at så lenge han er på banen, så kommer Fana til å gjøre det bra, og stå i eller da klare seg. Men hvorfor han gikk av, det må vi komme til bunns i. For når han gikk av banen, så rakna det for Fana, som tappte... 4-1, som vel er litt mer det vi forventet av den kampen da. Ja, ettersom Notodden er i kjempeform, er det også verdt å merke seg at Nessotra og Bryne avgav poeng begge to, så det blir spenning helt inn til siste serierunde i den matchen der. Det er godt gjort å ikke bli helt satt ut av det som skjedde her litt utenfor vår kontroll. Ja da, men jeg er, om ikke profesjonell, så semi-profesjonell, så det skal vi klare å håndtere. Men det er jo gøy å se da, at vi har spenningen i toppen i avdeling 2. Det kuleste hadde vært om vi fikk et three-horse race helt til slutt, og både Bryne, Notodden og Nessotra kunne være med å kjempe, sånn at de siste matchene blir avgjørende. Utvilsomt, har jeg fortalt deg forresten hvor stor du er? Nei, det har jeg ikke. Du er nesten like stor som denne mikrofonen, som vi har prøvd å gjemme unna på de tidligere sendingene, fordi den ikke er så veldig estetisk vakker. Men estetisk vakker, det er du. Men du behandler den med omhu, og det blir jeg glad når jeg ser. Det er viktig. Nå har vi altså Kristoffer Hagen, rivgjerne på midtbanen til KFM, som byttes ut. Det siste byttet til KFM, som bare skal trygge denne ledelsen i landet. Og det har vært veldig gøy å følge denne matchen her fra ringsides. Fra ringsides, eller ringside som det heter på det engelske språk, det behersker ikke du spesielt godt. Men du behersker denne mikrofonen svært godt, og jeg vil takke deg for mange fine spørsmål, og for å ha delt denne fotballopplevelsen her i Postnord-ligaen sammen med meg. Ja, like så. Og så, i tillegg til en speaker som har gjort alt han kan for å ødelegge lyden vår her, så kan vi jo også gi en ekstra siste takk til Kristoffer Dahl og til Stein Rask, som så sporty stilte opp her. Vi skulle egentlig ha noen kids her som vi hadde lovt at skulle få litt TV-tid, blant annet lillebroren til en spiller som har vært bra i dag for Vålinga 2, Zakaria. Ja, Zakarias Oppsal, ung gutt som får en av sine første starter på Vålinga 2 i år. Svært spennende midtbanespiller, i motsetning til et visst par andre navn på midtbanen til Vålinga, som vel ikke har levert helt opp mot det vi forventet. Og heller ikke Mo Abdullaye, Fitti Masemi, som vi hadde store forventninger til før kampen, har levert noe som er i nærheten av det vi kan forvente når de kommer ned på dette nivået. Nei, de trodde jo at de ville komme på TV, og det gjør de ikke, for vi er ikke TV-stjerner helt ennå, men det er kanskje fordi vi har så sykt lange utroer som vi klarer ikke å sette den, rett og slett. Det er ikke bare med damer det problemet der oppstår for vårt tilfelle. Nei, men da tror jeg de sier takk for denne gangen, og så pakker vi sammen her på Ullevål, på Vålinga stadion, og satser på at vi får med oss en etter Robin Rask-Kremmerud stiller før vi går. Ja, vi gjør det. Vi nyter de siste minutter fra plassen vår, så ses vi neste uke. På gjensyn.